Hei, velkommen til min forelesning om statistikk i og om barnehagen. Forelesningen vil ha tre deler. Den første delen er en introduksjon, først og fremst i beskrivende statistikk, og hvordan vi kan jobbe med statistikk med barnehagebarn. Det er denne videoen. Og så vil vi ha en praktisk aktivitet som utdyper litt av det som er tema i denne videoen, som dere skal se før den praktiske aktiviteten. Og så vil den siste delen handle litt mer om avanserte statistiske metoder, som kanskje noen vil bruke i sin bacheloroppgave, og som også er nyttig å ha litt kunnskap om når man skal lese forskningsartikler, for eksempel når man forbereder seg eller jobber med teoridelen av sin bacheloroppgave. Det vil også være en video, men denne videoen skal dere se etter de praktiske aktivitetene som vi gjør via Zoom. Når vi driver med statistikk, jeg vil ikke fortelle så mye om hva er egentlig statistikk, for det finnes en annen forelesning om kvantitative metoder som går mer inn på det generelle. Jeg vil jobbe litt mer spesifisk med konkrete statistiske metoder. Hva kan vi egentlig gjøre med data? Og da er det første at vi må skille tre ulike typer data. Vi har nemlig nominaldata, ordinaldata og metrisk data. Så hva er forskjellen? Nominal, det er at vi kan benevne noe. At vi kan lage noen kategorier. Det henger sammen med det som dere har lært om klassifisering i STM. Det er for eksempel hvilket morsmål et barn har, hvilket kjønn, hårfarge og sånne ting, som man kan benevne, men ikke måle. Ordinaldata, det er data som vi kan arrangere i en rekkefølge. Veldig typisk er at man arrangerer for eksempel hvor mye man liker noe. Det liker jeg veldig godt, eller det liker jeg ikke så godt, eller det liker jeg veldig dårlig. Det er en rekkefølge, men man kan ikke virkelig kvantifisere det. Den ene liker det dobbelt så mye enn den andre, det går ikke. Og noe som er ganske interessant er at karakterer som man får på skolen er egentlig også bare ordinaldata, selv om de ofte behandles som metrisk data. Så metrisk data, det er det som vi i STM kaller for størrelse, så det er alt som vi kan måle. Og når vi kan måle det, så kan vi også regne med disse tallene som vi får som måltall. Så det kan for eksempel være alder, høyde, temperatur, men det er også antall. Når vi kan telle hvor mye vi har av noe, så er det også metrisk data. Jeg går litt nærmere inn i de ulike kategoriene. Så nominaldata, det er egentlig kvalitativ data. Så kvalitative undersøkelser jobber først og fremst med nominaldata. Når vi analyserer det kvantitativt, så setter vi også tall på det, men tallene har egentlig ikke noen betydning, bortsett fra at de skiller de ulike kategoriene fra hverandre. Så hvis det er samme egenskap, så tilordner vi samme tall, og hvis det er forskjellige egenskaper, så får det ulike tall. Så ganske vanlig er det for eksempel når vi spør etter kjønn, så tilordner vi kanskje 0 til gutter og 1 til jenter, men det nulltallet betyr ingenting her. Det betyr ikke at, det betyr egentlig bare at jenter og gutter kan skilles fra hverandre her. Så tallenes størrelse, absolutt størrelse, det har ingen betydning, og derfor kan vi selvfølgelig ikke regne med tall. Men vi kan likevel gjøre noe statistikk, og det viser jeg litt senere. Ordinaldata, da kan vi sammenligne, men vi kan bare sammenligne rekkefølge. Så tallene størrelse
har fortsatt ikke noe betydning. Ganske typisk er når man spør undersøker for eksempel hvordan prestasjon på skolen henger sammen med de ressursene som foreldrene har, så spør man ofte etter hvor høy utdanning de har. Og da kan man skille for eksempel mellom høyere utdanning, akademisk utdanning, bachelor, master, doktorgrad og sånt videre. Og da tilordner vi kanskje nummer én til det. Og så har vi yrkesutdanning som får tallet 2, og ufaglærte får tallet 3. Men det betyr selvfølgelig ikke at yrkesutdanning er dobbelt så godt eller dårlig som akademisk utdanning. Vi kan ikke tolke tallverdien bare at det er en viss rekkefølge, for det tar jo lengre tid for eksempel for å få en høyere utdanning, og derfor ligger det litt mer, og da trenger man også mer ressurser for å få seg en høyere utdanning, og så da har man kanskje også mer ressurser som man kan gå videre til barna. Så tallene størrelse har et begrenset betydning, nemlig bare rekkefølge, som vi ser i telleramsen. Men man kan egentlig ikke regne med disse tallene. Men man kan likevel drive litt statistikk med det. Og så har vi metrisk data. Det er riktig kvantitativ data. Nå er det tallstørrelsen, tallverdien, som har en betydning. Så vi kan beregne differenser og forhold, for eksempel. Og som sagt gjelder det også antall. Det trenger ikke å være kontinuerlige størrelser. Antall barn i en familie, for eksempel. Hvis en familie har 4 barn, så kan vi se at det er dobbelt så mange enn en familie som har bare 2 barn. Så da kan vi regne med disse tallene, og vi kan regne ganske mye. Når vi jobber med statistikk, må vi skille 2 typer statistikk som er helt grunnleggende forskjellige fra hverandre. Det ene er deskriptiv statistikk, beskrivende statistikk. Og det som vi gjør med barnehagebarn er beskrivende statistikk. Vi kommer egentlig ikke lengre enn det. Og også når dere velger en kvantitativ metode til bacheloroppgaven, så vil dere først og fremst bruke beskrivende statistikk. Så beskrivende statistikk, hensikten er jo å beskrive hvordan er forholdene i en stikkprøve, for eksempel. Men mer interessant er selvfølgelig induktiv statistikk. Statistikk inferens, og det betyr at vi bruker de tallene som vi finner, dataene som vi måler, til å slutte på forhold som vi ikke kan måle. Så vi leter etter sammenhenger mellom ulike tall, for eksempel. Om det for eksempel finnes en sammenheng mellom foreldrenes utdanning og barnas prestasjon på skolen, det er noe som vi kan undersøke med induktiv statistikk. Og induktiv statistikk er også viktig, for vi er jo interessert i egentlig hvordan er forholdene i populasjonen. Hvordan er det egentlig i hele Norge? Men vi kan ikke samle inn data fra hele Norge, så vi vanligvis samler inn data fra bare en stikkprøve. Og så må vi slutte fra de forholdene som vi finner i stikkprøven til hvordan det er i hele populasjonen. Det er også statistikkinferens, forskjellige avanserte metoder som vi må bruke der, og som vil være tema i siste delen av forelesningen. Nå er fokus på deskriptiv beskrivende statistikk. Og hva vi kan gjøre deskriptiv kommer an på hva slags type data vi har.
Så når vi har nominal data, så kan vi egentlig ikke gjøre så mye. Vi kan telle hvor mange det er i hver kategori, i hver klasse. Antall, det kalles også for hyppighet eller frekvens. Og så kan vi finne ut i hvilken kategori er det flest. Det kalles for typetall eller modus. Typetall er kanskje en litt uheldig benevnelse, for de trenger jo ikke å være tall egentlig. Men vi kan i alle fall ikke beregne gjennomsnitt, median og sånne ting. Det gir ikke noe mening. Et eksempel på hva vi kan gjøre, for eksempel med barnehagebarn. Så det er et eksempel fra boka Matematikk for barnehagelærere. Og det er kanskje litt dårlig å se her, men her har de faktisk laget en statistikk av sko. Hvilke sko bruker barna? Og da har de for eksempel finnet ut at det er 5 barn som har sandaler, og 3 barn har crocs, og 1 barn har støvler, og 7 barn har joggesko. Og da kan man lage en sånn konkret objektdiagram som viser tydelig hyppighet, frekvens. Hvor mange er det i hver kategori? Og så kan man, for å kanskje gjøre det litt mer tydelig, oversette det til en søylediagram. For eksempel kan det være et barn som har sandaler, ta en kloss, og så stapler man alle klosser oppå hverandre av de som har sandaler. Og tallene er selvfølgelig det samme, men her får man nå en kanskje litt mer tydeligere oversikt over hvor mange det er i hver kategori. Og her er det veldig tydelig typetallet er joggesko. Og det høres kanskje litt rart ut, for vi kaller det for typetall, og joggesko er jo ikke et tall. Men slik heter det, og det er jo fordi man vanligvis når man jobber som statistiker, vil man jo tilordne tall. Det er et tall er for eksempel sandaler, 2 er støvler, 3 er crocs, og 4 er joggesko, og da er typetallet 4. Men 4 betyr egentlig ikke så tallverdien. 4 betyr jo ingenting. Det betyr jo bare at man må da se i den liste som man har laget, se med hvordan det er kodet, at ja, 4, det betyr joggesko. Men mer enn det kan vi egentlig ikke gjøre med nominaldata, men likevel gir det en mening å lage for eksempel et diagram som dette, for det er mye mer oversiktlig. Man ser med en gang, ja, joggesko er mest populære her, enn hvis man bare presenterer dataene. Eller hvis skoene bare ligger ute i bildet på garderoben, da ser man ikke i det hele tatt noe med at en type sko er mer populær enn en annen type sko. Med ordinal data kan vi gjøre litt mer. Da har vi også hyppighet og typetall, men vi har i tillegg median, som er verdien som deler en liste i midten. Og så har vi spennvidde. Det er fra størst til minst. Og det vil jeg illustrere med et eksempel. Som sagt er ordinal data ofte at vi spør om hvor godt liker du noe. Det kan ikke måles, men hver barn kan jo for seg selv bestemme hvor godt liker jeg pizza, for eksempel. Og så kan man for eksempel her bruke smilefjes, og da skal hver barn som liker pizza veldig godt, skal ta en grønn kloss, og de som liker pizza ganske godt,
Men ikke så ikke favorittmaten. Jeg skal ta en gull, og så de som liker pizza ikke så godt, de skal ta en oransje, og de som alldeles ikke liker pizza skal ta en rød. Så da tar hvert barn en kloss, og så lager de en statistikk, for eksempel på denne måten. Så et barn liker det veldig godt, og et annet barn liker det også veldig godt, og så er det noen som liker det ikke helt så godt, og noen liker det alldeles ikke. Og så oppstår det et søylediagram. Og det er kanskje resultatet. Og her ser vi veldig tydelig, typetall er veldig godt. Som kunne da for eksempel, hvis vi koder det fra 0 til 3, så er typetallet altså 3. Det er flest som liker det veldig godt. Men hva er median? Så når vi skal se på median, er verdien som deler en ordnet liste i midten, så må vi lage en ordnet liste. Det betyr at vi begynner med første kategori 0, og så kommer etterpå neste kategori, som er 1 her, og så kommer neste kategori, som er 2, og så kommer siste kategorien, som er 3. Og da ser vi, vi har nå alle verdier, og så kan vi se på hvor er egentlig midten her. Og da er midten her, så det er gull, det er 2, som deler den hele listen i like store deler, så det betyr median er 2, mens typetall er 3. Og det forteller for eksempel litt om at det ikke er en normal fordeling, for når vi har et kjennetegn, noe som vi måler, som er fordelt helt tilfellig i en populasjon, så forventer vi en normal fordeling, og det betyr at vi forventer at de verdiene som ligger i midten har også størst hyppighet. Men det er tydeligvis ikke tilfellet her. Og spennende videre, det er jo fra størst til minst. Størst er 3, og minst er 0. Så spennende vi det også 3 her. Men her er det jo fordi vi har laget det slik. Ofte er jo spennende vi det, angir jo bare hva er de kategoriene som vi har laget når vi har laget denne statistikken. Men det finnes også andre kjennetegn der man kan lurer på hva er egentlig den naturlige spennvidden, hvordan varierer verdiene i en populasjon eller en stikkprøve. Gjennomsnitt gir ikke noe mening, så vi kunne jo teoretisk regne ut gjennomsnitt her, men det er egentlig forbudt. Men nå vet dere, jeg hadde sagt, karakterer er egentlig ordinal data, men det regnes ut gjennomsnitt likevel. Og det er jo kanskje fordi karakterer de er så på grenseland mellom ordinal og metrisk data. Så når det gjelder metrisk data, da kan vi gjøre mye mer. Da kan vi også se på hyppighet og typetall og median, men vi kan i tillegg beregne gjennomsnitt
Og her i spennevidde har en mye større betydning og gir mye mer mening. Og så kan vi også beregne gjennomsnittsavvik og standardavvik. Og hva det er, det skal vi gjøre i en praktisk aktivitet. Så jeg oppfordrer dere alle å være med på Zoom og gjøre denne praktiske aktiviteten sammen med meg. Takk for nå.